startet for 7 kvarter siden. 7 kvarter? Ja. Hvor mye er det da? 2 timer og minutt? Nei, 4 timer og 3 kvarter. Jeg håper jo veldig at den tuller. Nå kjører vi. Tenk vi 2 sittater til fra Jensen, så vi har litt fra dekk også. Skigren! Du tar meg også. Du ser så jævlig sterk ut! Rett over der, da. Fyrtatt. Fyr ikke finnes, men jeg har tieren her, jeg. Litt. Yes, da ønsker jeg hjertelig velkommen hit til Åre Samfunnshus. I stolen har vi fått med oss Thea Krokan Mur. Og vi har jo da... Nå har jeg egentlig sittet på andre siden. Hvorfor? Vil du sitte her? Det er veldig, veldig dårlig siden. Nei, det går fint. Jeg vil bytte siden. Yes, da bytter vi. Woo! Hæ? Nei! Mener du det? Ja! Kaffe? Nydelig! Brus? Bare å ta. Velkommen som sagt! Takk! Til Åre Samfunnshus! Tusen takk! Hva synes du om det lokale husbandet? Helt nydelig! Spiller bra musikk? Veldig! Fantastisk! Jentene har levert! Det er jeg! De er strålende fornøyd! Så bra! Er du fornøyd selv? Jeg er veldig fornøyd! Ja! Man har jo litt større forhåpninger! Man har det! Det må man selvfølgelig! Men det tar man når det kommer! Yes! Vi er enige om at vi har levert i løypa! Men vi har fått noen klager! Folk mener at det er for mye gutter i monitor, i filmer, i TV-ruta. Ja, det skjønner jeg. Du skjønner det? Ja. Jeg tror ikke vi er så kamerakåte. Jeg og Oda. Nei? Nei. Det er ikke det? Vi blir litt stive når det kameraet kommer på. Ikke sant? Nei, jeg orker ikke å høre det her. Hei! Jeg ser jo at den går på. Kan noen ta den her? Kan jeg ha sett kamera her? Yes. Vil du at du skal kikke litt på det nå? Da blir jeg jo helt stiv da. Ja, og hvorfor blir du der egentlig? Man vil ikke se seg selv på TV-skjerm da, det er vel det. Det er det som er det med ekle irriterende med det. Ja, det er det. Ja. Det er bare står her. Så her kan man si hva man vil, gjøre hva man vil. Og så tar vi ut det beste. Så blir det god TV for de der hjemme. Så tanken er, kanskje det er best at du og Oda har en egen spalte i kaffeslabberasse. Ja, det er gøy! Jeg vil ha kamera! Ja. Da overrekker vi kamera til deg, Thea. Takk! Så takker vi for oppmøtet. Så gleder vi oss til å se hva dere kommer frem til. Det ble nydelig. Mm. Takk for i dag. Kan det bli bra, eller? Det kan være musikk her, liksom. Ja, da vi spiller inn og legger inn musikk. Nå har vi masse vi kan sette sammen, bare. Åja, hvordan? Tredje tidspause på 1 time. Det lover bra for i morgen, vil jeg si. Så er proteinbar. Og fun light. Og fun light. Nei, hva har vi gjort i dag, Oda? 3 ganger 2 min på meg. Og 3 ganger 3 min på der. Skjeia ut med 1 minutt til der. Helt strøkende forhold. Dødsgod gli. Jævlig bra, og sånn her blir det ikke i morgen. Så nå er vi ferdige med å trene, og det er bare å glemme de forholdene her. Jeg vet liksom ikke hvor denne filmer. Ikke er det. Denne filmer sikkert i alle retninger, tenker jeg. Jeg tipper det. Det er klart. Til i morgen. En ditt av Thea. Der ligger det. Her, ja. Her er Thea sin ting. Siste forberedelse før morgendagen. Thea, hva driver du med? Da velger vi å... Bruke tid og farge øyebryn. Tenker jeg at det er ganske viktig. Det er gode prioriteringer her. Den er bare på sånn, oi faen, det var meg også med. Det var ikke meningen. Man ser deg også, ja. Hva er det du rører på? Ser man meg også? Ja. Tror du det? Det er sånn trener. Mener du det? Siste er til å vise oss resultatet.
Bra. Nydelig. Sånn skal jeg gå i morgen. Det blir en surprise for alle. Deilig. Perfekt. Det er viktig å pynte seg. Ja, da er vi tilbake igjen, dere. Og som vi har sett, så har jo jentene bidratt med mye bra materiale. Og i stolen har vi med oss Oda. Velkommen. Skal du være i studio? Takk. Ja. Er det hyggelig å være her? Jeg blir helt flau. Er det hyggelig å være her? Nei. Nei? Men sånn er det av og til. Hadde dere noen planer for... Vi klipper det sammen. Jeg blir så varm. Det gjør det som at jeg blir litt mindre rød i ansiktet. Det er kanskje Edvard sin kommer før deg, så det er ingen legger merke til det. Spruter det i trynet. Ja, altså det går fint. Mener du det? Ja. Det tror jeg ingenting på. Overgangen fra Oda til, nå blir det bare blopp, ha den på plass. Men sånn, vet jeg, sent kveld enda. Nei, ikke det. Nei. Shit, vi skulle hatt en litt ordentlig intro på deg egentlig her nå. Ja, da må du ha et bilde å klippe på. Da må du gå nært på deg, på to kamera-produksjon. Kamera 2? Ja, kamera 2nært på deg. Og så sitter du der. Så går det bra. Ok, men da... Tar du den? Ja. Velkommen tilbake til Tossåsen Studio. Ta hjertelig imot Nils Ingar Odne. Ikke sant? Og så går vi tilbake da til totalen. Ja. Da er jeg her. Nå er du her. Ja. Nå er du her. Det er sånn man lager. Og da kjære. Vet du så lenge vet du på applaus og sånn. Ja, klapp, superbra. Og sånn, superbra. Sånn, og så tar jeg meg alt imellom og sånn at det blir skikkelig. Og Nils Ingar, velkommen skal du være i studio. Tusen hjertelig takk. Ja. Trøkk i husbandet. Trøkk i husbandet. Helt rått det. De leverer bra. Ja, det er veldig fantastisk. Det er det å være. Men du har andre baller i lufta samtidig her borte, har du forstått? Du må jobbe litt. Ja, jeg jobber litt mellom slagene. Ja. Hvordan er det å jobbe fra skirenn i Sverige? Nei, det er jo helt håpløst. Deler rom med stort forbilde for meg, Magnus Vesterheim. Så jeg på en måte... Jeg havner jo inn i Vesterheim-bobla. Og når du er i Vesterheim-bobla, da får du ikke gjort en dritt fornuftig. Nei. Da handler det bare om å trene, og så slå i hjelp tid. Ja. Jeg har hatt et par møter. Ja. Ja, og én digital jobb fikk jeg lure inn der. Ja, for det var den jeg ville litt innpå. Hvordan var det den foregikk, den digitale jobben din? Vippet opp Mac'en inn i sånn der forsamlingslokale som jeg fant. Som tilfeldigvis er ledig, lukte døra, håpet at ingen kom inn. Stod jeg der og gøya for dem, og rallet med dem i en halvtimmes tid. Det tok det ca. 30 minutter, så var jeg på skitest. Var du på skitest? Jeg har aldri gått fra, på en måte, kall det scenen. Levere på scenen. Levere på scenen til skitest på en halvtime. Nei. Så denne pandemien, den tar, men den gir også litt. En dag unna et skirenn? Ja, det har jeg merket i hele dag. Du har det? På kroppen. Ja. Ja. Hvordan kjenner du det på kroppen? Nei, i dag, jeg er litt nervøs. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg er nervøs, for det gikk ganske bra sist her. Så egentlig så burde jeg bare ha lave skuldre. Mm. Det er bonus at jeg går her, at jeg er her. Skulle egentlig ikke vært der. Skulle ha testshow noen uker som var og ikke vært i Sverige, liksom. Men så er det jo pandemi, alt er overlig. Mm. Så alt er bonus, men likevel litt nervøs. Det er nok lengden som gjør det. Det er det, for det er 100 kilometer. Det er 100 kilometer. En pakke til deg. Ja. Du kan jo få åpne den og se hva som ligger oppi der. Der står det med Nils oppe i hjørnet. Ja. Er dette startnummer mitt? Så 32. Det gjør det, ja. Jeg har aldri hatt så lavt startnummer som 32. Nei. Jeg har hatt noen av 50. Vi har en mann som sitter hjemme. Hedersmann, Stian Berg. Stian Berg, helt riktig. En shoutout til Bergeren som sitter hjemme. Ja, ja, ja. Må gjøre det. Absolutt. Ja, altså jeg har fått nummeret til Bergeren. Yes. Og det jeg kjenner her, baki her sitter en GPS. Ja. Ja, det er ikke riktig. Jeg skal ikke komme noe. Jeg har aldri gått med GPS. Er det ikke nummer her du har? 86. 86, ja. Men du, kjenn bak på ryggen. Nei, fy faen. I svarte. GPS-løper? Du bare flyter. Nei. Den er deilig. Dæven. Nå er vi oppe og spiller. Yes, da kan vi ønske teamsjef og teamdirektor Vetle Tyli velkommen i studio. Tusen takk. Ja. Det er applaus. Pro-team director er det. Pro-team director? Ja. Ja. Det er David Nilsson er veldig på at vi må bruke den proen først. Ja, og det skal... Direkta. Direkta. Veldig bra. Med A til slutt. Direkta.
Ja, ikke sant? Det har jo nå vært en sånn kåring, Pro Team Director of the Year. Ja, Stian Berg som sitter hjemme har jo gått i arv etter sin far med å kommentere flittig i kommentarfelter, ikke sant? På Instagram og Facebook. Ja, den er skamløse her. De er skamløse, rett og slett. Har du noen tanker rundt nominasjonen her, eller? Jeg har jo falt utenfor hvert år. Ja, det var jo i mange år sånn at Leonardo DiCaprio, han vant et Oscar. Selv om han hadde veldig mange gode prestasjoner. Men til slutt så vant den, og da sto alle oppreist og ga applaus. Jeg går egentlig bare og venter på det. Du står for det. Ja, men det er bra. Jeg kan jo si til dere som sitter der hjemme at vi som er tett på Vetle til enhver tid, altså vi kan ikke fatte og begripe at ikke han er nominert til den prisen her. For vi i teamet, vi har kommet frem til at vi vil gi han en liten sånn påkjenning fra oss, løperne. I teamet. En påkjenning? Så, eller påskjønnelse. Påskjønnelse heter det vel. En påkjenning ønsker vi ikke. Det får han i morgen. Mm. Men en påskjønning nå. Mm. Du er altså så god som gull for oss. Så vi har rett og slett gitt deg gulla. Tusen takk. Jeg skal ikke gå med en, for det er hjemme til å svette ihjel. Du er jo sånn habil skiløper. Så den jobben du gjør med å drifte teamet, kombinert med å være løper, den er jo ekstrem. Altså, det er jo imponerende. Og at ikke de i Visma Ski Classic ser den jobben du gjør, som Stian i kommentaren påpekte, det synes jeg er ganske rart, da. Jeg skulle nesten tro at det er jeg som har bedt deg om å si alt det du sier nå. Ja, men det er det ikke. Det er ikke det, altså. Når jeg nevnte skiløper, så kom jeg på at vi skal gå 100 kilometer i morgen. Ja. Skal fyle opp litt. Runde av der. Vi kutter den der. Takk for følget, og så får dere bare se hvordan det her gikk til slutt med 100 km skiren. Ja, ja, vi har noe der vel. Ja, det er så mye der. Ja. Det blir bra da. Kjør hardt, jenter. Lykke til. Til Våledale. Lagde. Ja, nå må vi leverere det her. Brutale greier. Her, lykke til, boys. Kjør hardt. Det blir faen. Bra, Thea! Kom igjen! Ligger fint der! Bra, Oda! Holder ryggen der! Tre jenten kommer her, der ja. Thea, bra plassert. Siste skitesten. Kjenner litt på det. Jeg tror det er veldig fint å gå forbi der oppå. Det er som noen som prater litt høyere enn andre. Er det? Kan ikke skjønne det. Er det noen alfahaner i feltet der? Kommer Knoll og Toto. Hei, hei! Det er bra gøy da. Poppa deg nummer og sånn da. Ja, jeg har det på. På dagens høyeste startnummer er her. Ja, kanskje litt TikTok. Litt TikTok? Nei, vi legger tyngden på Reels, så det er Instagram som melder da. Det er godkjent. Nei, lykke til i dag, boys. Kriger på. Vi har det. Jeg er klar. Nå sier jeg i dag, da. Du må det. Faen så bra. Blir konge. Kjør på hardt, Vetle. Lykke til, da. Lykke til, Magnus. Kom an! Veldig bra, Magnus. Lett og fin der. Bra ut, Vetle. Kom an. Bra, setter! Nå er du der du skal være! Rolig nå! Ja, bra, Nils. Jeg finner flytten der nå. Tusen godt! Sånn som en grei start, da. De er med i front. Ja, Novaken har litt hodemus til starten. For å gi det beltet til Vetter, da, så er vi en good start. Bra, Gunnar! Kom an! Kaffe! Vetle! Kom igjen, Magnus! To! Oppsjøen. Da starter bakkene, så da gjelder det å være lettest mulig oppe her. Så jeg har veldig godt ned, så det ser lovende ut. Det gjør det. Nå, Vetle, Ole kjører litt foran her nå. Kom igjen! Kom igjen, Ole! 1 minutt til testen! Bra, Petter. 1.40 til testen. Det er bra, det satt han. Hva er feelingen her nå? Det går dårlig, ja. Er det dårlig gli? Magnus hadde litt problemer med skien her nå. Han vurderte å stå av. Han skulle prøve seg litt til. Men, ja, men det kan, de kan løfte seg. Det kan det. Så... Jeg tar en tur opp på kvelden, og så tar vi en vurdering. Gjør det da. Kom an. Tungt altså. Dunker på litt da. Bra det, Nilsi. Bra. Veldig bra, Thea. Se sterk ut. Kom igjen. Drikk og spise godt nå, Thea. Kom an.
Gutta ser ut til å slite litt med ski. Kom igjen, Kasper! Bra, Morten! Veldig bra, Oda! Kom igjen nå! Få drikke godt nå! Kom igjen, Vetle! Kom igjen! Kom igjen, Magnus! Faen, du går bra nå, altså! Du går bra! Nei, du har 6 minutter. Du går deg raskere enn T2 nå, altså, Magnus! Kom an, Sæteren! Du gjør et bra løp! Du er 15 minutter bak her! Det er ikke dårlig, altså! Holde siget gående, ikke sant? Det er ikke noe å lure på det her! Nei! Kom an, Sæteren! Over toppen, da! Bra, Thea! Du ser jævlig sterk ut, Thea! Nå ligger du akkurat der du skal være! Vær med hele veien nå, kom igjen! Veldig bra, boys! Dette opp til Joar på andre. Sleng den her. Den her, jeg tar den. Bra! 3,3 kilometer igjen. Det er nummer 3. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Kom igjen, boys! Kom igjen, Thea! Her er det seieren! Det er seieren! Du har faen meg trent for deg her i hele år! Nå skal du ta ut det du kan! Inn i sporet her nå! Fy faen, Thea! Kom igjen, opp i ryggen her nå! Kom igjen! Kom igjen, Thea! Kom igjen! And here on the third position! Bra, Thea! Ja da! Yes! Ja! Fy faen, så bra, Thea! Ja, det hadde aldri vært verdt det hvis det ikke var for dere, da. Det hadde vært verdt. Fotsjøen, ja. Ja. Jeg begynte å tenke på om dere hadde med tørre sko. Ja, jeg skjønte det. Jeg var Ja. Ja. Bedre ski på tilbake. Ja, du hadde det. Ja, helt merkelig. Ja, veldig rart renn. Men da, tida ble 3 da. Oi! Så det var jævlig gøy. Åh, så bra! Ja, fy faen. Så det var moro. Rolig. Du skal ikke bruke GoPro til 5000 som... Nei! Nei! Se på det, skoj! Nei, se på! Hva har du sagt det var? Ja, det er avslutningen på filmen. Ok.